Vi starter i kveld, Geir. Hvordan er det med hensyn til vannet? Vannet er det dessverre alt for mye av. Det har blitt veldig redusert med ytterplasser, som dere ser. Det har vært nok i media, så begynner elva å gå ned, og det kommer fram flere ytterplasser. Mm. Som du ser, nå har folk gått og ventet nesten et svangerskap siden i fjor. Nå er de klare og går og venter, og de første ivrigste er i gang alt. Ja, det var jo utrolig mye folk her. Det har vært veldig mye folk. Det har vært regnet 17. mai her i kveld. Og det var nå klokka 9 dere startet? Og klokka 9, en snau time siden vi startet. Det er ikke tatt laks enda, men i løpet av formiddagen i morgen, så senest er det første på tatt. Ja, du har store håp om at det vil bite enten i, en, ja, i løpet av natta? Ja, ikke håp, men vi vet. Vet? Ja vel. Fordi vanligvis så går ikke så veldig mange minutter før du tar laks. Nei. På de siste sesongåpningene, når det har vært litt mindre vann, så har det blitt tatt laks. I løpet av den første timen var eneste gang. Ja. Sist vi hadde så mye vann på sesongåpningen, så gikk det nesten et halvt døgn før det første ble tatt. Ja, ok. Så, men det er laksen går opp og den står og stanger opp ved fossen nå, eller? Laksen har ikke vannskrekk, den kommer. Ja. Vi har sett laks, for vi så den første laksen for en drøy uke siden. Vi har sett laks inne her sånn, så det burde være absolutt mulighet. Ja. Jo, mange er det mulig for kort for de som ønsker seg det, eller er det utsolgt på den første delen av sesongen, eller hvordan er det? Nei, åpningshelg, så kjører vi da, slår vi sammen, blåser mot ei zone, vi selger utbyggende samtale kort. Mm. Men vi må være ærlig og si at det er veldig få plasser, ja. Og det kan, ja, det blir kanskje litt dumt å reise bare for å stå opp en kratt uten en stikk og plaske. Ja, fordi når elva er så stor som den er nå, så forsvinner veldig mange av plassene. Veldig mange. 98% av plassene er båt på grunn av vannet. Er det mulighet til å bruke båt nå? Ja, vi har åpnet sånn at de som tar båter i elva, kan forklare seg i buskere kratt nedover elva, og ja. Sikre båt. Ok. Men vi låner ikke båter til fremtiden på dette vannet. Nei. Å kjøre båt på elva og fiske fra båten, eller må du være fortøyd? På øverste brua så må du være fortøyd. Ja. På nederste brua så kan du kjøre båt på elva. Ja. Men er det tilrådelig med den vannmengden vi har nå, eller? Du bør være litt kjent. Ja. Elva stiger og stiger en dag, det kommer mye kvist og grass og mulig. Ja. Det er vondt å holde restkapp med veien. Og... Ja. Propellene klare for stokker og... Ja, det går bra stort sett, men det er, du må sjekke redskapen hele tiden. Så... Ja, det er vanskelig å fiske nå, altså. Ja, ja. Skjønner. Hvor mye laks ble det tatt der i fjor? Hvis du sånn grovt regnet? Totalt i fjor så ble det tatt innlemmesalva nesten 13,7 tonn. 13,7 tonn, ja. Anselige mengder. Det er anselige mengder, ja. Hvis vi kan ligge her på årsfangst fra 10 til 14 tonn, så må vi være veldig klar. Ja. Og for andre da, som ikke er herfra, eller som er vant til å fiske her, er det muligheter å komme i løpet av sommeren og få fiske her i helg, eller? Det er det store muligheter for. Det er 1. januar så begynner vi å legge her kort, vi selger kort. På mail, så kan du si det hvis du måtte komme. Vi forholdsteller aldri mer enn inntil 50%. Ja. At vi fanger opp de som har lyst til å ta ut på parken og komme. Ja. Så da er det fortsatt store muligheter for å få seg en fisketur opplevelse i Hokksund? Det er veldig store muligheter. Ja. Ja, men kjempebra. Tusen takk skal du ha. Ja, alle håper fulle.